hadden een vuuroverzicht op alle vuurwerken die op hun standen vullen. Ja, nu is het tydeligvis... Det er bare å dra i gang. Ja, det er liksom den veien det skjer. Woohoo! Det var heftig. Det var heftig, altså. Det var psyko. Det var skikkelig oransje fin. Det var psyko. Vårt psyko-fyrverker. Det var ikke klart og fint i dag. Bare ljug. Vent,